styrer norsk skole, ikke læreplanen. For en som jobber med læreplanen, da det litt sånn fatalistisk å si, kanskje. Men jeg tror virkelig det, at så lenge vi har det vurderingssystemet vi har, så kommer skolen til å være preget av det. Derfor er jeg veldig glad for at man begynner også å se på vurderingssystemet, så får vi se hva som kommer ut av det. Men i tverrfaglige arbeider, så kan man gi ulike former for vurdering, eller ulike former for produkt. Det må ikke være fredagstest, eller skriftlig prøve, eller individuell muntlig høring, eller jeg vet ikke om det er det som... Ja, det finnes sikkert flere repertoarer. Her er noen, jeg håper dere kjenner dem, og at dere bruker dem selv. En debatt, for eksempel, bildet her er fra 10B sin klimadebatt, hvor de hadde den på engelsk til og med, hvor de hadde jobbet med miljø og klimaspørsmål, eller bærekraft og klimaspørsmål, og hadde her satt opp elevene på en gruppe, så fikk de ulike roller. Noen fikk lov til å debattere her som en klimaorganisasjon, eller hva skal vi si, noen som jobber for klima, mens noen fikk rollen som klimaverstinger. Så bildet her er McDonald's versus World Wildlife Fund. Dessverre så var jo de to jentene som representerte McDonald's, de var jo knakende gode, og vant jo den debatten helt åpenbart. Men i en sånn debatt så vil elevene, etter å ha jobbet med en sånn ganske lenge, så vil elevene ganske klart vise hva har de fått med seg av perspektiver, hva har de fått med seg av begreper, klarer de å forklare sammenhenger og så videre. Det er veldig tydelig for lærerne. Da lærerne gjorde dette her, så satt de i salen og gjorde vurderinger, så de måtte hyre inn studentene og delvis rektor, som fikk være sånn moderator av debatten, fordi lærerne kunne ikke drive debatten, de måtte jo gjøre vurderingsarbeidet. Så da fikk de med rektor gleden av å være inne og være med i blant elevene. Det er jo alltid hyggelig for rektorer å få lov til. Andre eksempler her, en gallerivandring, omtrent som en messe. Vi har hentet dette fra universitetet, hvor elevene produserer eller viser frem det de har gjort i en plakat eller en eller annen, det kan være en digital form, hva som helst, som altså formidler til folk som går rundt på denne messen. Av en gruppe på 4 så lar du 2 stykker stå, og du lar 2 stykker gå rundt og besøke de andre stand. Etter når man er halvveis, så bytter man rolle. Så da får alle elevene gått rundt og få med seg de andre innspillene. Alle får presentert, og lærerne kan være rundt med og gjøre vurderinger av elevene, både som gjør presentasjoner, og kanskje sågar legger merke til hvilke spørsmål stiller hvilke elever som publikum. For det er jo kanskje også et tegn på at man har skjønt noe, hvis man evner å stille noen interessante oppfølgingsspørsmål. Tredje eksempel, en rundebordskonferanse. Plukke ut en elev fra hver gruppe, og sette dem sammen rundt et bord, og la dem drøfte dette temaet de har holdt med, om de skal ha styrte innlegg, om de skal på en måte presentere det fra sitt side, eller om det skal være en fri debatt, ofte begge deler, gjerne moderert av læreren, som dermed også kan sørge for at de litt tausere elevene også får rom til å si noe, at ikke de alltid fremfusende er de som liksom alltid tar ordet først. Jeg har nevnt eksempelet å lage en podcast eller et radioprogram, eller en film eller en nyhetssending. Her er jo disse digitale devicene veldig hjelpsomme, og særlig disse som er litt sånn enkle, altså iPader og telefoner og slikt noe. Med sånn greenroom-teknikk. Det å kjøpe sånn der greenroom-matte, det koster noen hundre lapper på nettet, tror jeg, og der kan jo elevene, og da plutselig så kan man lage en nyhetssending. Det ser ut som en ganske ekte nyhetssending. Jeg husker for noen år siden så jeg noen elever som, en elev sto på Haiti etter jordskjelvet der, på bildet, og var altså illudert å være reporter fra denne situasjonen i et sånt nyhetsprogram. Elevene synes det var ganske morsomt, og også igjen, de kunne fortelle og formidle ganske mye av hva de faktisk har forstått og ikke. Eller å la elevene selv være lærere. Det er gymlærere som har fått til dette her, som legger opp at elevene skal ha en undervisningsøkt. Hvorfor gjør man ikke det som engelsklærer eller samfunnsfaglærer og sier til dere 3 elever neste uke eller 14 dager, så vil gjerne at dere har 10 minutter med hele klassen hvor dere lager en time om det dere har jobbet med. Man viser mye kunnskap, eller mangel på sådan, eller kompetanse, ved å skulle lære noen andre. Eller det klassiske framføringen eller foredraget, som fortsatt kan brukes.